mottar ytelse fra oss da, på samme adresse. Skulle nesten tro at det gikk i arv, det her. For faen. Han gikk det på NAV. Fikk purt. Ja, men skal jeg gå rundt med kømme inni meg på jobb, da? Ja, greit. Hæ? Hun gift. Greit. Altså, der kommer hun for hjelp også. Deilig. Nei, bare ubrukelig av naturen. Ja, ja. Vent, jeg står her. Hva faen kan du om å drive en pokerklubb, egentlig? Du er ikke typen til å drive en bedrift, du. Du er ikke smart nok til det, du. Hæ? Jeg er med. De vinduene her må tildekkes. Det må være god luft her inne for at de ikke blir trøtte. Velkommen til Fabrikken Casino. Fy faen. Vi er her for å gi deg et jobbtilbud. Hold nok, sa jeg med. Jeg trenger ikke noe bensin, jeg har TT-kort. Jeg bryr meg ikke. Det er bare penger. Litt liten, eller? Men da vet jeg det. Sånn ser 100 000 ut. Ja. Nei, hva? Da ser du flyre litt. Ja. Jeg har litt lys stemme. Nei. Jeg har lys stemme, jo. Nei. Han var ikke for hardhent med deg, eller? Nei, nei. Helt passet deg. Ja. Ah,